Hun er den første ordentlige kjæresten din. Ja, jeg... Hvorfor tok det så himla lang tid? Jeg vet ikke. Det er jo det at man, man be sitter med å bestemme seg. Det er beslutningsveiing. Man mann eller eh, du? Ma meg. Ja. Men jeg sier mann, for jeg håper at det er andre som føler seg som sånn, okay. det. Jeg, eh, jeg har jo møtt mange opp igjennom som har vært eh, snille og fine damer, men så er det det at skal skal jeg være med bare denne damen her eh, framover? Og dette er den første damen som har eh, Altså uansett hvor mye jeg har prøvd å si nei på det spørsmålet, så har jeg eh, falt tilbake på ja hver gang. Og hva er det med henne som gjør at du tenker at dette må Hun får meg til å bli en bedre person, for de gangene jeg er en idiot, mm. så kan jeg nesten se til henne og tenke at hvorfor ikke jeg er like snill som deg? På en måte. Hun er helt sånn fantastisk god. Uselvisk. Vet du hva? Her en dag så klarte jeg å få henne til å se Star Wars. Og det jeg altså, har irritert meg om henne så lenge At hun, ikke, hun har, har aldri har sett Star Wars. Eller noen sånne, altså de store popkulturelle ja. tingene. Og likte hun det? Ja. ja. Takk og, og please! For det, det er derfor jeg, vet, jeg har vært Vi har vært sammen nå i over to år. Men, eh,